Hallo der. Vet du hvor jeg er? Her er det mørkt. Veldig mørkt. Så mørkt at vi ikke får sett all den utrolige arkitekturen. Det skjuler seg mangt og meget her inne og der oppe. Nidarosdomen er et ikon, et kulturminne, et nasjonalt symbol. Og det er hele folket, alle typer folk sitt bygg. Det står til og med i grunnloven av 1814. Det er umulig å komme på noen slags kritikk mot Nidarosdomen her jeg står. Det er bare å gi seg over. Vi skulle bare ha sett mer av den. Når for eksempel guttekoret eller jentekoret skal synge jula inn eller under andre TV-produksjoner, så koster det skjorta å få lyset kirkerommet midlertidig. Og så påfører det jo katedralen unødvendig slitasje og styr. Derfor er vi i gang med et gedigent spleiselag. Vi skal samle inn penger til ny og bedre belysning. Nidarosdomen har en lang dugnadshistorie. Helt siden 1850-tallet har høye herrer og vanlige småfolk bidratt med skilling og øre og små og store pengegaver. Det var helt avgjørende for at Nidarosdomen skulle bli gjenoppbygd, og at den framstår nå i den prakt den er i dag. Og nå er det vår tur. Bli med og sett vår generasjon sitt preg på Nidarosdomen.